Det hender jo selv under debatter i Stortinget at det fremkommer interessante nye opplysninger. Jeg viser til forrige talers innlegg, og det han der sa om at man nå i SV forbereder neste stortingsvalgprogram og de boligpolitiske tiltak som ligger der, og at et av dem skulle da være å endre eller avskaffe folks adgang til å trekke fra renter til en viss grad da. Så det krever jo en ytterligere utdypning hvis det er slik at SV vil fjerne rentefradraget. Det kunne være meget interessant for alle som for tiden beveger seg på boligmarkedet, og høre hva de kan vente seg hvis SV skulle få innflytelse i neste regjering. Det er kommet litt fart i den boligpolitiske debatten, og det har vært fremmet mange gode og i hvert fall velmente forslag fra forskjellige hold. Jeg selv har også hatt gleden av å fremme en del forslag som har til hensikt å øke produksjonen av boliger, for det er det vi må gjøre for å få prisene ned på et bedre nivå. Og der er det jo slik at staten sitter på de økonomiske virkemidlene, kommunene sitter på arealene. Og jeg tror det er veldig viktig at vi nå ikke lar oss invitere med i en gjensidig ansvarspulverisering mellom de to forvaltningsnivåene, men at vi ser nøye her i denne sal hva kan vi gjøre for å samordne de statlige særinteressene, som ofte uttaler seg mot arealplanlegging til fordel for boligbygging. Og så er det samtidig slik at staten gjennom den generelle økonomiske politikken og finanspolitikken fastsetter veldig viktige parametre og rammebetingelser for alle som vurderer å etablere seg i boligmarkedet. Og da er det også vesentlig at det er en viss forutsigbarhet, slik at Finanstilsynets plutselige beslutning om å skjerpe egenkapitalkravet fra 10 til 15%, eller med 50% sett fra kjøpersynspunkt, det synes vi var dårlig forberedt, det kom for raskt. Vi kan godt forstå at bakgrunnen er bekymring for gjeldsettingen, og vi ønsker heller ikke at folk skal ta på seg mer gjeld enn de kan bære. Men det viktige er at banker og låntagere er seg bevisst hva man gjør når man inngår en låneavtale, og at bankene aldri må glemme sitt egentlige håndverk, nemlig å vurdere den enkelte lånesøknad og den enkelte lånesøkers betalingsevne. Når det gjelder de nyetablerte, så er jo særlig slik at Finanstilsynet har rammet dem gjennom denne raske skjerpingen, fordi de andre som etablerer seg på boligmarkedet ved salgsprovenyer fra en tidligere bolig, de vil jo lett kunne møte egenkapitalkravet. Når det gjelder de enkelte forslag, så vil jeg da ta opp de forslag som er fremmet av Høyre og fått tilslutning fra Fremskrittspartiet, som er tatt inn i innstillingen. Og når det da gjelder Venstres forslag, så vil vi kunne støtte forslag 9, som går ut på at man vil utvide boligspareordningen for ungdom med de fradragsprosenter som der er nevnt, også fordi den tenkningen er helt i samsvar med forslaget vi allerede hadde under budsjettbehandlingen for 2013. Vi vil også peke på at vi i Stortinget snart får til behandling både den byggtekniske siden og den mer generelle boligmeldingen som har vært varslet en stund, slik at vi til slutt kan lage en mer helhetlig boligpolitikk og ikke blir henvist til å diskutere dette så stykkevist som Dokument 8-forslagene jo innbyr til, ved at det blir bare delaspekter som man hele tiden får diskutert, slik at Høyre ser frem til å diskutere nye spenstige tanker i boligmeldingen, også se på Husbankens rolle. Nå ser ikke vi for oss at den skal bli nedlagt, men vi ønsker å gjøre den enda mer målrettet, slik at vi kan gjøre mer for de gruppene som skal etablere seg for første gang.